Jon Lunde Bond, stylist, velkommen til oss. Det skal handle om boksere. Jeg har fått mange av dem i løpet av mitt liv under juletreet. Ja. Det er en ynda julegave. Men du, en bokser, ikke bare en bokser mer, slik det var når jeg var liten. Absolutt ikke. Nå kan de jo få alt mulige forskjellige varianter. Hvis man ser bort fra farger, så kommer det jo på forskjellige stoffer, hva materialer de er lagt i. Og så er det jo et veldig stort utvalg i forskjellige effekter på bokserne. Men hva er hottest akkurat nå da? Det hotteste nå er trunks. Det vil si trusene som på en måte kommer tilbake i motebildet. Ja, trusen? Rett og slett. Som er litt sånn retro for tida. Vet ikke, jeg er litt skeptisk, merker jeg. du har med deg flotte modeller. La oss få inn den første. En tidligere Farmen-kollega da, ser jeg. Ja. Kjører full Movember. Hva ser vi her? Her har vi et veldig spennende merke som heter Comfy Balls, som rett og slett er en bokser som er lagt for trening. Den har en flatsøm som er sydd rett og slett for å holde ting på plass når en trener. Og som er, på en måte, gir en følelse, en nakenhetsfølelse. Når en nakenhetsfølelse? Ja, rett og slett. Det er som å gå uten bokser når en er på trening. Veldig kult navn da, Comfy Balls. Det sier på en måte sitt. Absolutt. Ja. Jon, vi skal få inn neste.